til pappa min. I dag, så, eller nå så er klokka snart kanskje 10:30, og vi skal ned på bassenget, fordi det er kjempefint vær, som dere kanskje ser. Så vi skal ligge der til vi har skole, fordi vi har skole 14:30. Lappa gjør så dritvondt nå at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Men vi snakkes ned på stranda. Okay, så jeg vet ikke hvor godt dere ser meg nå, men nå er klokka 14:30, og jeg hadde tenkt å kjøpe meg frokost, men jeg har ikke spist den da. Det er et dårlig forbild her, og ikke spise frokost før klokka 15:00, men jeg skal bare kjøpe meg frokost på det markedet. Jeg går og legger meg ved bassenget. Det er så varmt og deilig i dag at det er helt sykt, og det er bare så sykt deilig å ligge og tane. Ja, jeg håper at klokka 15:30 ikke synes det er så varmt for deg også. For meg, White Leaf. Nå så skal vi ut og spise, og vi skal spise på den indiske restauranten igjen. What did you say? Så du hatt kommentaren jeg fikk på kommentaren din, nei, på videoen din? Bare what the fuck, og jeg bare takk. Skrev jeg what the fuck? Ja, fordi det var en jævla rart kommentar. Ja, så det her har jeg på meg, og ok, den her. Toppen er fra Urban Outfitters, og den buksa her hadde jeg på meg her om dagen også, og den er fra Naked. Og det som er så kult med den her er at den er sånn, kan dere se det, men skal jeg filme det? It shows my muscles! Åh! Her da, så nå skal vi gå og snakke oss sen. Hei da! Sånn, nå har vi spist, og så har vi vært på Target igjen. Jeg fikk kjøpt gave til pappa og hans Ivar, og et sånt kortspill som jeg tenkte at vi i gjengen min hjemme kan bruke på Force og sånn. Og morsomme spillkvelder og litt sånn der, fordi det var sånn, ja, det heter The Game of the Phones, eller noe sånt. Så er på en måte sånn, for eksempel, den som tar det fineste selfie, finn den kleineste tekstmeldingen din du har på telefon, liksom sånne type ting. Ja, så det er veldig koselig spill. Liksom morsomt. Kjøpte en og grørte GoPro-en min. Det er veldig vanskelig å prate, som sagt. Så snakker litt sånn her. Så nå skal vi hjem på campuset, og så skal jeg redigere vlogg. Nå har jeg faktisk ikke noe annet å gjøre, så nå er jeg ferdig med Tagged-serien. Er du ferdig? Ja, vi hadde jo to episoder igjen. Hva har du ikke sagt det til meg? Vi må jo prate om det. Ok. Du skjønner ikke hvorfor jeg begynner å skrike, ja? Nei, jeg begynner, nei. Hallo. Hallo. Jeg begynte å skrike når også, det var første gangen. Ja, men jeg er ikke følsom, så du bare, ikke. Du bare, ja, men jeg er ikke følsom, ja. Ja, men du tenker bare, å ikke si det til meg. Ok, ha det ikke, jeg tror det er et helvete som skjer nå. Hei alle sammen, og velkommen til en helt ny vlog. Nå så skal jeg ned på bassenget og sole meg. Klokka er 10:30 kanskje. Og i dag så tenkte jeg å vlogge med GoPro'en, eller hvertfall ned ved bassenget. Så, da snakkes vi egentlig når vi er der. You know I never will make it by. And I can't be the prettiest of you and I. And I won't make it without you by my side.
the other say, and I still think of you night and day. Sånn, nå bytter jeg over til dette kameraet, men vi har egentlig bare dusjet sånn etter sengen og sminket meg fjerde gangen. Nå jeg kan telle på hendene mine. Og dette her er outfit i dag. Så denne buksa er fra Urban Outfitters, og det samme er denne toppen. Jeg har alltid hatt lyst på sånn, men jeg har aldri lurt å kjøpe. Så det er brillene fra Forever 21, leppa fra helvete, og... Yeah, show me your outfit. Sånn er outfiten. Den der er hvertfall fra Urban Outfitters, det er det vi trenger å vite. Trynet er vakkert fra himmelen. Skal vi gå og ta penger fordi jeg må det løren, og ikke komme her for en idé. Så, nå må vi ta penger. Nei, nei. I don't care what the others say, and I still think of you night and day. Oppdatering på trolleyen. Nå bytter på din sånn. Jeg vet. Skulle vi sette oss da? Så sitter jeg kjæring med sekken sin på setet. En sånn bitteliten bag, og den kan jeg ikke flytte. Så jeg kikket på henne liksom, og på bagen, og hun reagerte jo ikke. Så satt jeg meg på fanget, og så sitter jeg langt dypt ned i telefonverdenen. Tar jeg opp hodet, og hun bare, ja vel. Sitter noen faen franske, spanske, eller et eller annet sånt. De snakker så sjukt høyt, utenom de amerikanske snakker ikke så jævlig høyt, men... Men alle utlendingene som er her, de snakker så høyt. Men bortsett fra det, så er vi endelig på Fashion Valley. Beklager for at... Jeg ikke smiler så mye, men når jeg smiler så sprekker jeg leppene opp, så det er ikke så mye jeg kan gjøre med det. Ja, så nå skal vi på Fashion Valley som vanlig. Dere har sett det her før, at vi er her og sånt. Men det er noen som sier sånn, kan du vlogge mer? Vi vil se mer. Jeg skjønner ikke hvorfor, for jeg filmer absolutt alt jeg gjør. Bortsett fra de kjedelige gangene hvor Kristine og jeg har private samtaler og liksom sånne ting. Da. Så jeg skjønner liksom ikke hva mer dere vil ha, for jeg filmer absolutt alt det vi gjør. Og hvis ikke så blir videoen på 20 minutter lang, og det vil jeg ikke. Så, ja. Sånn, nå. Og jeg har bestilt mango og avokadosalat med, hva heter det? Shrimp. Eller, ja. Og så har jeg bestilt kylling-taco. Vi bare venter til de guttene av oss. Så er klokka snart 8, tror jeg. Og vi har vært her siden 5. Så nå så skal vi... Kristine glemte ID, så hun får nesten ikke kjøpt noe. Så det var jo awesome. Bra jobba. Takk. Kjempestolt. Og så har jeg kjøpt litt, og som sagt, det kommer en innkjøpsvideo. Men jeg kan vise en ting, for jeg hadde lyst til at vi skulle ta Nose Force. Så har jeg bare kjøpt masse undertøy, litt mer sminke. Det er egentlig bare det jeg har kjøpt. Ja, så nå skal vi tilbake helt enkelt. Og så tror jeg egentlig vi bare snakkes når vi er hjemme. Jeg er så lime. Ja. Vi skal dra. Jeg skal vlogge! Ja. Ta det i håret igjen. Vlogg da! Nei, jeg gjør det når du har softa ned. Ja, men kom igjen og vlogg da! Jeg vet at du skal gjøre noe kødd! Derfor! Jeg har ikke planlagt det! Ja, men plutselig så er det planlagt. Nå har vi kommet her på campus! Og vi har tatt nose-strip, nedstripet nesa vår. I hvert fall, nå er klokka 9:30. Jeg skal snart begynne å redigere. Skal bare slappe av litt først, fordi vi har hatt et kjør hele dag, egentlig. Bortsett fra at vi har ligget på sengen da, men det er liksom noe det. I morgen så drar vi fra halv tre eller 3:30. Og så drar jeg til flyplassen, og så går flyet vårt rundt sånn 5:30, tror jeg. Leppa mi er bittelitt bedre. Fordi det er et åpent sår. Så ja, som sagt, skal bare slappe av litt nå og sånn. Slappe av, så bye.